Partiell deriverte. Og dette her er en illustrasjon som illustrerer partiell deriverte. Altså at vi ser på den deriverte i én retning, eller i en annen retning. Definisjonen. Partiell deriverte. Funksjonen med to variabler, med ord. Den deriverte av f, derivert med hensyn på x, evaluert i x0 og y0. Det er den deriverte til funksjonen fav-x med hensyn på x. I evaluerte punktet x lik x0 og y lik u0. Det er altså lik stigningstallet til tangenten til grafen i punktet x lik x0 og y lik u0 i x-retning. Altså i x-retning fordi at vi deriverer med hensyn på x. Altså, en deriverte, når vi har en funksjon nå, sånn som dette her er f av x, y, Med to variabler. Da må vi begynne å snakke om at vi har en deriverte i en retning. Den retning eller den retning. I X-retning eller Y-retning. Her illustrerer vi det at vi har her i X-retning og Y-retning. Og her har vi altså den deriverte av F med hensyn på X. Så altså den tangenten som vi ser der nå, det er altså en deriverte i X-retning. Her ser vi på et punkt og vi ser på en drevert av F, drevert med hensyn på Y. Og da ser vi at, at stigningstallet, eller tangenten, er den retninga der, og det er Y-retning. Altså, vi må ta stilling til hvilken retning vi ønsker å finne stigningstallet. Fordi at stigningstallet i den retninga der er forskjellig fra stigningstallet i den retninga der. Så da må vi spesifisere. Altså, det er litt mer komplisert når vi går fra én variabel til to variabler. For at når vi har bare én variabel, da er det bare én variabel, og vi har ikke andre alternativ. Men når vi har to variabler, så har vi to alternativer. Da. Vi kan derivere i X-retning eller Y-retning. Definisjon partielldriverte, her er den matematiske eller tekniske definisjonen. Nemlig den partielldriverte av F, i partielldrivert med hensyn på X det er da grenseverdien når vi tar denne brøkken. Og Hvis vi nå bare skriver opp hva den deriverte var med én variabel, så kan vi se på likheter og ulikheter. Da, det var ganske likt da, det var en grenseverdi i det òg, og dette hadde geometrisk tolkning. Og Da var det F av X pluss Delta X minus F av X delt på Delta X. Og da ser vi at Den eneste forskjellen er, er at vi har en Y her og Vi har en Y der nå, og det har vi ikke her nå, når vi her hadde endimensjonal situasjon. i den at vi har bare en variabel, Mens her har vi da en dimensjonal situasjon, i den forstand at vi har eh, to variabler, både en X og en Y. Så ser vi på en neste, Her tar vi da med hensyn på Y. Da ser vi at da det er delta Y vi har her, og det er Y-en som har en tilvekst, og vi deler da på delta Y her nå. I motsetning til her så deler vi for delta x. og Vi tar da grenseverdien når delta x går mot null. og Det gjør vi fordi at vi tar, altså tar driver med hensyn på x. Så Legg merke til sammenhengen x, x, y, y. Kommentarer. Partiell deriverte. Den deriverte er en grenseverdi. Det gjelder både om vi har endimensjonal eller todimensjonal situasjon. men jeg mener at vi da har funksjoner som vi har, Om vi har en variabel eller to variabel eller flere variabler, så er dette et faktum. Og sånn. Den deriverte er altså stigningstallet. Og når vi har todimensjonal situasjon, da må vi også spesifisere i hvilken retning. Altså om vi driverer ved hensyn på X eller Y. i x-retning y-retning. eller Dersom grenseverdien eksisterer i et punkt, la oss kalle det punktet x lik x0 og y lik y0, så sies funksjonen å være driverbar i det punktet. Tolkning. Et, det deriverte er et mål for hvor raskt funksjonen endres i punktet. Altså, den deriverte er et mål på bratthet. Og som vi husker at hvis vi da er på toppen av en fjelltopp, der er det flatt. Da er den partielleliverte eller den deliverte oppe der, lik null. Eksempel. Finn den partiellelleliverte av funksjonen Z lik Fx, y lik tre x i andre pluss fire x i pluss elleve y i andre. Hva er stigningstallet i punktet 1,1 for x- og y-retningen henholdsvis? Altså, når vi skriver på den måten der, mener vi at X, Y er lik 1,1. Det betyr altså at X en er lik 1, og også at Y er lik 1. Så vi skal altså spesifisere den deriverte i punktet 1,1, både i X-retning og i Y-retning. Da prøver vi. Løsning. Vi skriver opp funksjonen så vi har den her nå, for det kan være greit å ha den å huske på. Da tar vi opp partiellelderiverte z i x-retning først. Men da vet vi jo at z-en er da den der, så vi bare setter inn den først. Det kan være greit å gjøre det der av og til, og skrive litt omstendelig. Og nå begynner vi å Ok, og da ser vi her nå, Når vi partiellelderiverer i x-retning, så går den toeren ned. Og tre ganger to er seks og Da blir det X i 2 minus 1. Der nå, så da blir det X i første. Så tar vi og X-driverer den der. ja, men Det er X i første. ja, men Da går den der ned. og Vi har X i nullte, og det er bare Y-en som overlever. Så Det partielle det betyr at vi driverer med hensyn på X og holder alle andre variabler, i dette her tilfellet bare Y, da, konstant. Altså Vi behandler det som om det var en konstant. Så vi bare altså her nå x -deriverer. Så Det betyr at den der er det ingen X, derfor så er det, kan du si, pluss null der nå. OK. Stigningstallet i punktet 1.1 er da Når vi har dette her nå, da setter vi inn og skriver på en måte der at Vi har den partielle-deriverte evaluert til punkt 1,1. Det betyr at X-en vår der setter vi inn 1. Og for Y-en vår så setter vi inn 1. For det er jo det som står her nå. Hvis vi kan skrive det det sånn, så er det Kanskje enda bedre at X var 1, så den setter vi inn der. Og så setter vi inn Y-en vår, som også er 1. Den setter vi inn der. Og når vi regner ut dette, her, så får vi 6 pluss 4, som er 10. Dette betyr at den deriverte i X-retning i punktet 1-1 har en bratthet på 10. Altså det er ganske bratt i punktet 1-1 når vi står og ser i X-retning. La oss nå derivere Z-en i Y-retning, som er da den andre variabelen. Ja, Men da gjør vi sånn som før. Vi setter Z-en inn der nå. Og vi har ennå ikke begynt å gjøre derivasjonen enda, men så begynner vi å derivere. Og når vi gjør det, så skal vi y-derivere. Jo, men den her har ingen y, så da blir den der blir ikke noe bidrag. Så skal vi y-derivere den karen der. Der står det jo egentlig y i første. Og når vi gjør det, så setter vi den ned dit. Og fire ganger én er jo bare fire, så det blir det samme. Og det ble Y i nullte, så de blir bare én, og da er det bare fire X som overlever. For her deriverer vi som sagt med hensyn på Y, og da behandler vi X som om det var en konstant. Så skal vi derivere dette leddet her nå. Jo, men det som skjer da, ifølge hovedregelen, altså når vi bruker regelen for derivasjon av et polenom, så går toeren ned, og to ganger elleve blir 22. Og da går vi én etasje ned. To minus én blir da i Y første, sånn som dette. Så Stigningstallet i punktet 1,1 er da at vi setter X-en vår, som er 1, inn dit. Og så setter vi Y-en vår, som også er 1, inn der. Og når vi regner ut da 4 pluss 22, så blir det 26. Med andre ord, når vi står i punktet, la oss si at punktet 1,1 står her nå. Så når vi da ser i, i x-retning, det blir sånn da, i X-retning så er derevertet i X-retning 10. Men hvis vi går i Y-retning, den andre så er det enda brattere, for der det er det 26. Så om vi står i et punkt, så er det brattere den ene retninga enn den andre. Retningen. Altså brattheten, hvis vi står i punktet 1-1 og ser i Y-retning, så er det 26. Og hvis vi står i punktet 1-1 og ser i X-retning, så er brattheten i X-retning 10. Eksempel. Partiellderiverte. Finn de partiellellerverte av funksjonen Z lik fax, y lik Ln x ganger y i andre. Hva er stigningstallet i punktet 1.1 for x- og y-retning henholdsvis? Altså, Det som er greia nå, er at dette er samme oppgave som vi så på i forrige eksempel. Bare at vi har en annen funksjon. Vi skal svare på samme spørsmål. Vi står fortsatt i samme punktet, men vi har nå en ny funksjon, altså vi har et nytt fjell. om du vil, Og vi skal finne hva retninga er i den driverte, altså brattheten er i punktet 1.1, om vi ser i X-retning. Og vi skal finne hva brattheten er om vi ser i Y-retning. Løsning. Partielt driverte. Kjerneregel med u lik LNU. Der vi har ulik Y ganger Y andre ganger X. fordi at Hvis vi nå skriver opp igjen funksjonen, sånn som vi hadde, så var den sånn som dette her. Den var Ln til Y i andre, x sånn som dette. Det var den funksjonen vi så på i forrige slide. Og da begynner vi å partiellelevere Z-en, altså seten som er da FAX, i X-retning, ser du at vi starter med. Jo, men Hvis vi skal ta og derivere den karen der, så ser vi at da har vi en Ln. Og så har vi ikke en ren X inni Ln her. Vi har altså Y andre eh, ganger X. Og derfor så må vi bruke kjerneregelen. Og når vi gjør det, så får vi at vi skal derivere først den ytre funksjonen, dervert, deretter gange den indre funksjonen, derivert, som er da den der. Og den ytre er tenna. Og da ser vi det at vi da deriverer den, den der eh, funksjonen som er ytre funksjon, og så deretter så deriverer vi eh, U-en, som er den der, den indre funksjonen. Eller kjernen, om du vil. Og da, eh, da ønsker jeg at dere skal huske på, eller slå opp i kompendiet, at den deriverte av LNU er bare 1 over U. Det er noe dere bør huske på. Og hvis dere ikke husker på det, så må dere lage et bokmerke i kompendiet. Der dere, slik at dere så raskt kan slå opp dette der på eksamen. Så ser vi at den x-dreverte av den der, det er jo bare eh, x i første. Da. Så det blir bare koeffisienten foran, altså y i andre, der vi behandler y som om det var en konstant da i denne partielle andre ord, Vi får y andre, skal det være der, 1 over u. Og så er det bare U i andre da, som når vi x-en x, her med hensyn på x, så blir det bare u i andre som overlever, altså kompensjonen foran. Og da når vi setter inn for U, så får vi da her nå X ganger Y i andre. For da satte vi inn U-en der. Og da ser vi også noe vi kan gjøre, at Y andre og Y andre der nå kansellerer. Og vi står igjen bare med 1 over X. Stigningstallet i punktet 1,1, i x-retning er da Den partielle-driverte av F, partielle-drivert med hensyn til X i evaluerte punktet 1,1, er da at vi setter inn da her nå, for X lik 1. Setter vi den inn der, og en del på 1 er 1. Med andre ord, her ser vi at den partielle-driverte X-retning er uavhengig av Y, så uansett hvor vi står på Y-retning, så er dette her det tilfellet. Så dette betyr om vi står i punktet 1.1, og så ser vi i X-retning Det det betyr, da er stigningstallet 1 i den retninga. Så bruker vi igjen kjerneregelen da vi skal gjøre dette i, i Y-retning. For det forrige sladdet var X. Nå tar vi Y. Og da skriver vi bare U da, eller V. om du vil, Vi anbruk, må vi bruke kjerneregelen, det er den samme kjernen. Så vi må igjen da bruke akkurat det samme at Z er lik F av X. Det eneste forskjellen er, er det at nå y-deriverer vi. Vi y-deriverer istedenfor x-deriverer, som vi gjorde i stad. Da må vi igjen bruke denne, som er altså den ytre funksjonen, derivert, for vi bruker kjerneregelen. Og så er denne indre funksjonen derivert. Det er altså kjerneregelen, der indre funksjon også kalles da kjerne. Og så setter vi det her inn for den ytre funksjonen her ja den skulle vært, vært rød. da. Den ytre funksjonen der. Og da setter vi LNU inn der. Og så skal vi derivere LNU, eller LNV, da, som vi kalte det her nå. Vi burde kalt det V. Og så ser vi her nå at her deriverer vi det og setter inn for den der. Inn der nå. Og nå begynner vi å gjøre derivasjonen. Jeg ønsker at dere skal huske på at den driverte av LN til V er bare 1 over V. Og når vi da y-deriverer den karen der, så får vi da toeren går ned. Så vi får to xy på denne måten. Deretter så setter vi inn for V der nå, og når vi gjør det, så får vi xy andre der nå, og da kan vi begynne å stryke litt, for vi ser at den x-en der og den x-en der forsvinner, og den y-en der og den en y-en av den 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 y-en der der, forsvinner, og det eneste som overlever er den -en der, samt ene med -en andre ord, svaret er to delt på y. Og stigningstallet da, i punktet 1,1, det betyr at når, eh, da, da x lik 1 og y lik 1, er da partielldriverte i y-retning evaluert i punktet x lik 1, y lik 1. Da setter vi bare inn for y. Det var den eneren der inn dit, og får to delt på én, som er to. Tolkninga av dette her er om vi står i punktet 1,1, og så ser vi i si Y-retning Stigningstallet i Y-retning om vi står i det punktet, er da 2. Så stigningstallet er avhengig av hvilken retning vi ser. Om vi står på et punkt, så det er, er, det, er det i X-retning, da stigningstallet er 1, mens Y-retning, så er stigningstallet da, Tout.